dokumentet. Legg ut en Facebook. Det ser litt ut som at det står til med feilpictures. Det er en sånn skikkelig fin strand da. Og så er det rett over, så sitter folk og bare. Det er helt sjukt. De har tjent på mange, tror jeg. Den er 700 000. Og for en uke siden hadde den 600. Oi, vi bar. Jeg synes ikke filmen er bra, kun dette der når det kommer til det der. Sangen? Ja. Hvor tid skal man det? Jeg har kjøpt meg. Og det der øl. Så sitter du der og vinker Men da? til meg. Der, ja. Du var pen med hatten, altså. Og Peter, du sier de fineste ordene til meg. Jeg fortjener det ikke. Oi, vet du hva, pappa har akkurat en sånn her i en frakk. Det er min hund. Halla, jeg heter Petter. Jeg prøvde bare å hilse med hånda. Petter? Kan jeg få prøve? Ja, det er ikke så vanskelig som det ser ut som. Det var kjempebra. Du fikk det skikkelig bra til, liksom. Hvordan er det dere hilser da? Vi pleier å hilse som dette. Snukudugubudugubuaba. Shubudu-mahamablam. Men om du gjør det helt feil, det er sånn som dette. Snukudugubudugubuaba. Shubudu-mahamablam. Hvem er det der, da? Det er Regine, eller mamma. Det er Birgitte, hun er min mamma. Men det der er jo... Det der er jo en fugl, jo. Nei, hun er en menneske. Og det? Det er min pappa. Pappa, hvor skal du? Den er ikke din. Si til den. Pappa, ikke din. Nei. Den skal du få lov til å hente, altså, fordi faren din er en kukk. Jeg skjønner ikke hva du mener. Hva er en kukk? Hva er en kukk? Ja, så skal jeg forklare det, da. Noen er korte, noen er lange. Snakker du om pinner? Ja, noen kaller det vel det også. Du er så søt. Fortell mer om disse pinnene. Tja, det er jo sånn man får barn til verden, da. På en måte. Jeg trodde man kjøpte barn i butikken. Men det er ikke alt. Nå skal du høre. En kukk er det en mann har under navlen. Litt ned der. Æsj av meg, sånn har jo du.